Så når du da har opprettet brukeren din og logget deg inn, så kan du skrive inn denne koden. Den finner du også i Itch Learning. Og du kan bare trykke rett på den. Når du trykker på den her, så studiocode.org, join BTT i BN, så kan du gå inn som elev i den klassen. Der det handler om Minecraft-blokkprogrammering.